Det er nok ikke mange som vet at originaltegningen til Uden en Trevel 2 finnes her på Nasjonalbiblioteket. Dette er jo karikaturer, altså groteske, overlesse tegninger som overdriver for å provosere, for å avdekke, for å sette under debatt. Jens Ingvald Bjørneboe, født 9. oktober 1920, dømmes for overtredelse av straffelovens paragraf 211 nummer 1b jevnfør nummer 2 til å betale en bot til statskassen stor kroner 100. Jens Bjørneboes Uten en tråd er den siste boka foreløpig som har blitt beslaglagt og forbudt på grunn av sine seksualskildringer. Han førte jo prosess i rettssaken. Han forsøkte å få lest opp den øvrige litteraturen som fantes, bare for å demonstrere at hans litteratur er ikke så ille. Men dette her ble jo liksom en, hva skal jeg si, en skandal, og det ble, ikke sant, var mye oppmerksomhet rundt det. Det som er så interessant er at i løpet av rettssaken så forsvarte han seg jo med sitt eget forfatterskap. Han sa at for å kunne fullføre bestialitetens historie, så måtte han skrive av seg en form for sømmelighet, eller skrive av seg sine egne begrensninger i forhold til hva det var mulig å skrive. Det var helt nødvendig for meg å kvitte meg av med ryktet som den snille Bjørneboe, barneelskeren som forsvarer alle svake og vergeløse og så videre. Nå skal dere få lov til å se meg hvordan jeg er. Det var på en måte nødvendig å gjøre fullstendig tabula rasa, og så virkelig gjøre rent bord, få bort det der ryktet. Både innvendig og utad. Bare ved å slippe alle hemninger, så kunne han på en måte fullføre den her protokollføringen av verdens ondskap. Boka er jo i prinsippet fortsatt forbudt, men i praksis så er det jo det er ingen som forfølger den lenger. Det er ikke så veldig mange bøker som blir påtalt og som blir beslaglagt, og den første som ble beslaglagt var tilbake til 1885 og Hans Jegers fra Christiania-bohemen. Og det ble jo beslaglagt så raskt at det ikke finnes anmeldelser av den engang. Christian Krogs Albertine, den kom året etterpå, og den ble også beslaglagt. Fordi den skildret den her politimester Winters overgrep mot Albertine inne på etter et besøk hos politilegen. Så hadde en ny bølge med moralsk debatt på 1930-tallet, før du kom fram til 1950-tallet med den her plutselige beslagleggelsen av Agnar Mykles sagn om den røde rubin. Den ble jo dømt i byretten, men frikjent i Høyesterett. Uten en tråd, den handler om en ung kvinnes, hva skal jeg si, seksuelle modning. Ja, det er jo den eneste muntre, harmløse bok jeg har skrevet, og det er jo da helt logisk at han blir dømt for det. Altså, det er en slags, hva skal jeg si, en erotisk dannelseshistorie. Merkelig høres rart ut, og det er liksom mulig der å dra det litt langt. Mens Uten en Trevel 2, det er jo en mye krassere bok. Den innleder med at Lillian blir voldtatt av tre politimenn. At unge kvinner blir voldtatt av politi, sa advokat Becker, det er ikke noen sjeldenhet. Vi har hatt en rekke lignende tilfeller før, på samme måte som man har hatt i mange andre land. Det skjer stadig vekk, og det vil fortsatt skje. Det er høyst beklagelig, men det er simpelthen blevet noget av en vanesak for våre politifolk. Poenget til Bjørneboe, det er jo at han ønsker å ta en form for hevn over rettsapparatet, og ved å si at statsadvokatene, riksadvokatene, politibetjentene, påtalemyndighetene er dobbeltmoralske. De tillater seg perversjoner, de tillater seg vold, de tillater seg overgrep på egen hånd, mens de dømmer mennesker som skriver om det, eller forsøker å skrive om seksualitet i skjønnlitteraturen, for eksempel. Det fantastiske med Uten en trevel, det er jo at den boka, den illustrerte Bjørneboe selv, med tegninger, som var til dels obskøn art. En veldig lavkomisk måte da, å ta hull på autoriteten på, ved å liksom blåse opp de her kjønnsorganene. Så det er kanskje ikke noen man har på kjøkkenet hjemme. Det interessante er jo at den her voldtektsscenen som åpner Uten en trevel, den kan jo nesten peke direkte på voldtektsscenen i Albertine, hvor politifullmektig Winter voldtar Albertine.
Så sånn sett så trekker jo uten en Travel 2 en forbindelse tilbake til Albertina og Christian Krohg og fullbyder på en måte den her sirkelen av skjønnlitterære forbud da, i Norge. Fra 1885 til 1967.